Let's show them what we can do! Nope, jeg hadde tydeligvis ikke på recording. Har du vært? Da er problemet med PlayStation. Han streamer, gjør du ikke? Hæ? Du streamer? Nei, jeg streamer i sted, du tenkte jeg feil. Hvor rekorder du da? Jeg har rekorder. Så jeg er litt helt dum. Det er problemet med PlayStation, jeg ser veldig lite av hva som skjer. Bare jeg får et eller annet samlet materiell, så jeg kan gå gjennom... Winston, jeg er klar til deg. Winston. Han er disco da. Yeah! Let's go. Engage. Finn support. Winston er disco da. Ja, da. Da er det ikke. Kom tilbake og ta her. Nice! Kom tilbake. Winston oppa. Skyt den. Nice. Det var feil da. Hva er på topp? Sealing på noe over deg, ikke? Nice! Hvor er Lars nå? Fuck. Der burde jeg. Helt bakerst. Jeg bare prøver å få oversikt. Det er forferdelig vanskelig på denne mappen. Jeg liker det ikke. Jeg kommer med main. Ok. Drua. Kommer litt bra. Vincent. Han er low. Fortsett. Åh, support. Nice. Vincent. Reaper. Han må dø, han må dø. Bra. Winston, hold på support. Jeg er død. Luke er også død. Dere har ikke support. Du er lurt å trace igjen. Ah, Turbs gikk opp til farm, bare så det dere vet det. Og Sarah. Oh, de er low. Nei! Vi er på vei inn. Ah, de skal jo farme til igjen. Kommer inn og... Hopp ut, Lars. Fra Discord er rett over oss. Ja, bra. Winston. Winston er low. Yushu. Winston er low. Diva. Stagger. Og mine Diva. In the face of death. Fær, rett over. Kan ikke! Trekk i da! Det er faktisk ikke for det, for de bare har et minidiva. De må nesten minidiva på. Ready for transcendence. Winston kommer bru. Winston har glemt det. Kommer min. Oi, jeg fikk en kule jue. Noen tar fara. Nå til last. Jeg ser ikke. Jeg sliter. Kommer meg. Winston. Tracer er i backhand. Ok. Farah er rett over deg. Du er veldig nære. Diva bak. Får du ikke se det skjoldet på hengen der? Se det skjoldet på hengen. Winston 1. Mini Diva. Det er oh, de sliter på King of Duel. Det er nice. Score 1-0. Rektor pause litt. Takk. Hva gjør her at jeg føler at vi prøver å få point, og så blir vi alltid picket av en ting, og så tar den uansett? Sist så vant vi. Ja, men altså, vi går midten på første push. Ja, vi kan godt gå midten og så venstre hardt og ta dem. Ja, fordi jeg føler alltid vi blir picket bagen til meg, liksom. Ja, vi kan godt gjøre det. Nå prøver jeg å spille mye mer passivt og defensivt og vente og se hva de gjør før jeg gjør noe. Det ser ut å fungere ganske greit. Det har vært ett Winston-opp som de hadde suksess på, resten har de egentlig ikke fått til. Ja, hvis vi spiller dive mot dive, så er det det hans initiate som styrer sjans til å vinne. Ja, det er tilbake, tror jeg. Er du klar? Ja. Ja, vi kan godt prøve å gå hardt venstre. Og ta en fight før vi tar den. Vi er dritter i hvert fall. Ja. For den siste gangen, no more bananas. Jeg kan ikke vente å se deg alle i aksjon. Det fungerer litt bedre. Passer på deg i backline. Jeg prøver å holde meg der. Så langt de gangene vi har dødd, så har det virket som at uansett hva dere hadde gjort, så hadde vi dødd. Ja, det er stort sett Ult som har... Det er sånn match vi kan gjøre. Ja, ikke sant?
Fokus er venstre da, se om vi kan ta noen picks. Det går bra, det går bra. De går på en, de går på en. De har regnet. Hvordan support er det? Shit, jeg tror det er der. Mercy lyser jo. Vi har fortsatt god tid. Ok. Er det noe som er lov? Jeg ser ingen. Hvorfor er det kjent? Jeg kommer hit. Genji bra. Jeg ble hit. Jeg klarte ikke å se noe bare. Ok, det er rød. Eller vil dere fortsatt fighte? Det er 3 mot 6 akkurat nå. Men er det 3 siste nå? Ja, vi kommer inn nå. Så hvis dere samler inn på moten. Så er det her ut. Ok. Dive point og spurt med Genji. Yes, go go. Nice, done, mercy. Roll up. Fy faen, når vi først går for det, så detter de jo fra hverandre med en gang. Jeg fikk en first bomb på midt inn i klubben. Nice. Ganske sikker på at han turbs av Genji ulike nå. Det er jeg tror jeg skulle bruke, han kom bare dere. Ja. Skitt det regnet sånn. Noen i baki der er disco. Jeg tror det er Genji. Åh, det regnet er lågt. Den er veldig lågt. This will protect us. Hello there. Fortsatt å spille passivt, så bare... Det er noen 10%. Tar vi med dem, snakker vi sikkert. Mercy has... Vi skal holde bort. Der! Regner. Han charger. Nice, bra. Veldig bra. Roll up, lose shot. Stagger ikke. Bra. Jeg er rullt igjen. How embarrassing. Jeg burde ikke spille. Han skal spawne på dette da. Har de hit? Han er så flink. Er det noen som... Har de brukt ults? Nei. Ingen Reinhardt, ingen Rolog i hvert fall. Jeg synes jeg lurer på om vi skal lage Genji Discordet. Jeg dittet ut, Reinhardt. Nei. Mercy Discordet, hun er lav, hun er i hus. Så du kommer rundt, han er low. Kommer fra venstre. Soldier point. Experience tranquility. Ok, Rikus, pull up. Hopp. Åja, jeg fikk presset. Åh, du brukte Soldier og Genji ult der. Nei! Hvor Yomei er i spawnen deres når de angrer point-locker? Let's up the tempo! Det er det vi var over for. Nei, man ikke nok der, ja. Gå med inn, da. Nå har de ikke noe DPS-ult, i hvert fall. Kan den Mercy gjøres? Det har de. Point, just a point. Ok, så klarer noen å se Mercy. Man har ikke en jult igjen, men kan bare dive a point. Hun gjemmer seg ikke så innmari mye. Ok, da går vi. Ja, hva er det ult da? Renner. Soldier? Focus Genji. Nå sin! Oi. Soldier point. Booster point. Jeg dø. Det er bare det, eller? Further experimentation required. Move to the beat! Taking the point! Nå sin gjemte seg ned i deg i saunaen. Jeg var bare heldig å gjette kovaen. Åh, det er bra kick. Åh, det er egentlig bra. Genji da. Brother. Vi kan blåta ut en flash. Lyser opp, lyser inn, lyser inn. Push up, bro. Nice. Yay. Jeg skal zoome ut resten. Messy win. 2-0 igjen. Victory. Ja. Vi hadde en god del bra engager. Ikke supert, men... Nei. Jeg skal si, jeg er litt sånn sliten i huet i dag, så egentlig så skulle jeg ikke spille, så jeg var litt sånn spottet helt forhold. Det er fin av det. Det var altså kling, jeg bare slo. Nice. Det var litt flaks for at Rodog prøvde å fokusere på meg. Jeg har gått på en glosj, det er liksom tre passer. Du er sånn. Wallax, team Wallax!
yes. De kommer på båten, ja, bare vent og se. Eller at Ebrot har sladret. Nei, han sitter jo ikke sammen. Nei, men det vet jo ikke dem. Jeg håper de ikke tror at det er det vi driver med. Warren er ikke på en skrim, ja. Det skulle faen med tatt seg ut. Da er du desperat etter å vinne. Numbani? Jeg får, skal vi ta pausen nå? Ja. Det er vel tid for pausen. Mm. Ja! Ta en kjapp veien. Men hva skal vi runke? Bruker du 15 minutter på det? I hvert fall. Nei, men det er bare som, så folk får gjort litt, og det stresser litt, og such. Ok, men jeg kjenner tilbake for det.